Hei, jeg heter Ingrid. Jeg har vondt i en tann. Hei, Ingrid. Jeg heter Lars. Hvor har du vondt? Det gjør vondt i nederste venstre hjørne. Har du hatt vondt lenge, eller har det nylig begynt? Det begynte for 3 dager siden. Ja, smerten kommer og går. Har du vondt når du spiser, eller hele tiden? Mest når jeg spiser noe kaldt eller søtt. Det høres ut som du kan ha fått et hull, altså en karies. Hva er karies egentlig? Karies er et hull i tanna på grunn av bakterier og sukker. Må jeg ta røntgenbilde? Ja, jeg anbefaler røntgen for å se hvor stort hullet er. Gjør det vondt å ta røntgen? Nei, det gjør ikke vondt. Det tar bare noen sekunder. Må jeg ha bedøvelse når dere behandler tanna? Ja, vi bruker lokalbedøvelse, så du ikke kjenner noe. Hvor lenge varer bedøvelsen? Den varer vanligvis i 2 til 3 timer etter behandling. Hvor lenge varer selve behandlingen? Behandlingen tar ofte mellom 20 og 30 minutter. Gjør det vondt etterpå? Noen føler litt ubehag, men det går raskt over. Hva koster denne behandlingen cirka? Det koster rundt 1200 kroner for en enkel fylling. Blir noe av dette dekk av Helfo eller forsikring? Vanlig karies dekkes ikke, men spesielle sykdommer gjør det. Så vanlig hull må jeg betale selv? Ja, men mange har tannhelseforsikring for ekstra sikkerhet. Hva slags fylling bruker dere? Vi bruker ofte hvit kompositt. Den ser naturlig ut. Hvor lenge varer en slik fylling? Den kan vare opp til 10 år med god tannpleie. Bør jeg endre noe i tannpussen min? Puss 2 ganger om dagen, og bruk tanntråd. Kan jeg spise normalt etter behandlingen? Vent til bedøvelsen har gått ut før du spiser. Takk for hjelpen, Lars. Jeg er litt mindre nervøs nå. Det var hyggelig å høre, Ingrid. Tannleger i Norge liker å hjelpe. Hei, jeg leter etter en ny bil. Kan du hjelpe meg? Hei! Ja, selvfølgelig. Hvilken type bil ser du etter? Jeg vil ha en liten bil for byen. Ikke for stor. Denne modellen passer perfekt til bykjøring. Den ser veldig fin ut. Hva heter modellen? Det er en Toyota Yaris. Den er populær i Oslo. Hvor mye bensin bruker bilen? Den bruker omtrent 0,5 liter per mil. Det er bra. Er den billig i drift? Ja, vedlikeholdet er rimelig, og servicen er enkel. Hvor ofte må jeg gå på service? Hver 15 000 kilometer, eller 1 gang i året. Hvor lang garanti følger med bilen? Du får 5 års garanti fra fabrikken. Hva dekker garantien?
Den dekker motor, girkasse og elektronikk. Følger vinterdekk med bilen? Nei, men vi har gode tilbud på vinterdekk nå. Kan jeg få bilen med ryggekamera? Ja, det er en av tilleggsutstyrene vi tilbyr. Er det mulig å få navigasjonssystem? Ja, navigasjon er inkludert i denne pakken. Hvor lang er leveringstiden på bilen? Normalt tar det 2 til 4 uker før levering. Kan jeg prøvekjøre bilen først? Selvfølgelig. Skal vi ta en prøvetur nå? Ja, gjerne. Må jeg ta med førerkort? Ja, vi må se førerkortet før du kjører. Her er det. Jeg gleder meg til å prøve bilen. Vær så god, vær så snill å sette deg inn. Er denne bilen laget i Norge? Nei, den er laget i Frankrike, men tilpasset Norge. Det er interessant. Er det vanlig i Norge? Ja, mange biler her kommer fra utlandet. Hva slags musikkspiller er det i bilen? Den har Bluetooth, radio og USB-tilkobling. Supert. Jeg liker å høre på musikk når jeg kjører. Det gjør mange nordmenn, spesielt på lange turer. Hei, jeg har time nå 10:00. Hei, velkommen. Du må være Anna. Ja, det stemmer. Jeg gleder meg. Så bra! Hva ønsker du å gjøre i dag? Jeg vil gjerne klippe håret litt kortere. Kanskje en bob, men ikke for kort. En klassisk bob? Ja, det passer deg fint. Tusen takk! Jeg tenkte også på å farge håret. Vil du ha en ny farge, eller bare friske opp? Jeg vil prøve noe nytt. Kanskje mørkeblond? Mørkeblond blir nydelig til hudtonen din. Hvor lang tid tar det med klipp og farge? Det tar omtrent 2 timer, kanskje litt mer. Greit. Hvor mye koster det? Klipp og farge koster 1200 kroner. Det er bra. Må jeg bestille tid neste gang også? Ja, det er lurt å bestille for å få ønsket tid. Hvor ofte bør jeg klippe håret sånn? Annenhver måned holder for denne frisyren. Og fargen? Hvor ofte trenger jeg farge? Omtrent hver 3. måned er vanlig. Hvordan tar jeg vare på farget hår hjemme? Bruk shampoo for farget hår og litt hårkur. Har dere produkter jeg kan kjøpe her? Ja, vi har gode produkter fra Oslo Hair Care. Supert. Kan jeg se på dem etterpå? Selvfølgelig. Jeg viser deg etter klippa. Hvor populær er bobfrisyren i Norge? Mange norske kvinner liker bob, særlig i byene. Det ser så enkelt og pent ut. Ja, og det er lett å style hver morgen. Jeg har litt bølger i håret. Går det bra? Ja, naturlige bølger gir en fin effekt til bobben. Perfekt! Da gleder jeg meg til resultatet. Så
Så bra. Da setter vi i gang med en gang. Hei, velkommen til vårt eiendomsbyrå. Kan jeg hjelpe deg? Hei! Ja, jeg leter etter en leilighet å leie. Så bra. Har du et budsjett i tankene? Jeg ønsker ikke å betale mer enn 12 000 kroner i måneden. Det finnes flere muligheter. Hvilket område ønsker du å bo i? Jeg foretrekker Grünerløkka eller nær sentrum, om mulig. Grünerløkka er veldig populært, spesielt blant unge. Der er det mange kaféer og gode kollektivmuligheter. Det høres perfekt ut. Er strøm og vann inkludert i leien? Noen ganger er vann inkludert, men strøm ofte ikke. Jeg ønsker helst at alt er inkludert i prisen. Det gjør ting enklere. Skal jeg se etter slike leiligheter? Ja, gjerne. Hvor store er de vanligvis? For ditt budsjett får du gjerne 1 til 2 rom og et lite kjøkken. Det passer fint. Jeg bor alene, så jeg trenger ikke så stort. Bor du i Oslo nå, eller skal du flytte hit? Jeg har nettopp flyttet hit fra Bergen for å jobbe. Så spennende! Hva jobber du med? Jeg er lærer på en ungdomsskole i nærheten. Hyggelig! Mange lærere bor faktisk i dette området. Det er også mange parker å gå tur i. Fint! Er leilighetene i god stand? Hvordan er isolasjonen? De fleste leilighetene her har god isolasjon og doble vinduer. Bra. Vintrene i Oslo kan være ganske kalde, har jeg hørt. Ja, det stemmer. God isolasjon er viktig for å spare strøm. Når kan jeg flytte inn hvis jeg finner noe jeg liker? De fleste leilighetene er ledige fra neste måned. Det passer meg bra. Jeg kan vente litt. Vil du bo nær kollektivtransport? Ja, jeg har jo ikke bil, så det er viktig for meg. Trikken og T-banen går ofte gjennom Grünerløkka. Super. Kan jeg se noen prospekter? Selvfølgelig. Her har jeg noen aktuelle leiligheter. Hei! Velkommen til salongen. Hvordan kan jeg hjelpe deg? Hei. Jeg vil ha råd om hudpleie. Jeg vet ikke hva jeg trenger. Selvfølgelig. Hva slags hudtype har du, tror du? Jeg tror jeg har litt fet hud. Kanskje kombinert hud? Takk for at du sier fra. Er du plaget med kviser eller tørre flekker? Ja, noen ganger får jeg kviser på nesen og haka. Det er vanlig. Mange får det i Tønsberg, på grunn av været. Interessant. Hva slags behandling anbefaler du? En dyprens er bra for din hudtype. Det renser porene. Hvor lang tid tar en dyprens, vanligvis? Den varer ca. 50 minutter. Får jeg glattere hud etterpå? Ja, huden blir friskere og mykere med en gang. Hvordan skal jeg ta vare på huden etter behandlingen?
Bruk mild ansiktsrens og en lett fuktighetskrem. Unngå sol og svette samme dag. Huden blir litt følsom. Er det noen spesielle forholdsregler? Ikke pil huden på 2 dager. Ikke bruk sterke produkter først. Hvor ofte bør jeg gjøre denne behandlingen? 1 gang i måneden er perfekt for de fleste. Har du noen norske hudpleietips? Drikk mye vann og bruk solkrem. Det har vi nordmenn lært. Hva koster en dyprens hos det? Det koster 650 kroner for 1 behandling. Er det inkludert massasje også? Ja, ansiktsmassasje er alltid inkludert her. Kan jeg booke en time nå? Ja, jeg har ledig tid i dag, om en time. Det passer perfekt for meg. Tusen takk. Så hyggelig. Vil du ha te mens du venter? Gjerne. Jeg liker norsk urtete. Da lager jeg en kopp til deg. Velkommen skal du være. Takk for hjelpen og gode råd. Bare hyggelig. Vi ses snart. Hei, velkommen til vår vinkjeller. Kan jeg hjelpe deg? Hei. Ja, takk. Jeg leter etter en god vin til middag. Så hyggelig! Vet du hva slags mat du skal servere? Vi skal spise lam med grønnsaker. Lam er veldig populært i Norge. Hvilket budsjett har du? Jeg vil gjerne holde meg under 300 kroner. Det er jo mange gode alternativer. Foretrekker du rødvin? Ja, rødvin passer best til lam, tror jeg. Helt enig. Noe spesielt land du vil ha vinen fra? Nei, jeg er åpen for forslag. Vil du prøve en vin fra Frankrike? Eller Italia, kanskje? Ja, fransk vin høres spennende ut. Da vil jeg anbefale en Côte du Rhône. Hvorfor passer den til lam? Den har fin fylde og passer godt med kjøttet. I tillegg kan den ofte ha et innslag av krydder. Det høres perfekt ut. Er den lett å drikke? Ja, den er myk og rund, ikke for tung. Hvor lenge kan jeg lagre denne vinen? Du kan trygt oppbevare den i 3 til 5 år. Må jeg lagre den liggende eller stående? Liggende er best, så holder korken seg fuktig. Hvilken temperatur bør jeg servere vinen på? 16 til 18 grader er perfekt for rødvin. Kan jeg bare sette flasken litt i kjølen først? 20 minutter i kjøleskapet holder. Hvor i Frankrike kommer denne vinen fra? Côte Rhône er fra sør i Frankrike, nær Lyon. Er det en populær vinregion? Ja, regionen er kjent for gode og rimelige viner. Kanskje jeg skal kjøpe 2 flasker da? Det er lurt. En til maten og en til kos senere. Takk for hjelpen. Du er veldig flink. Bare hyggelig. God middag og nyt vinen.
Hei, kan jeg hjelpe deg med noe i dag? Hei, ja, jeg ser etter en ny vaskemaskin. Så bra! Har du noen spesielle ønsker? Jeg bor alene, så jeg trenger ikke en veldig stor. For en person holder ofte 6 kilo. Det høres bra ut. Hva med strømforbruk? Denne bruker lite strøm. Den har A+++. Er det viktig i Norge med energiklasse? Ja, strøm er dyrt, så det lønner seg. Godt å vite. Lager den mye støy når den vasker? Nei, denne modellen er ganske stille. Det er fint. Jeg liker ikke bråk hjemme. Skjønner. Vil du ha spesielle vaskeprogrammer? Jeg vasker ofte ull. Har den ullprogram? Ja, den har både ull og hurtigvask. Supert. Hvor lenge varer garantien? Garantien er i 5 år. Ganske vanlig i Norge. Er service inkludert i garantien? Service er inkludert de 2 første årene. Det er trygt. Kan dere levere hjem til meg? Ja, vi tilbyr hjemlevering hele uka. Hvor mye koster levering i Oslo? Levering i Oslo koster bare 300 kroner. Perfekt. Jeg bor på Grünerløkka. Da kan vi levere allerede i morgen. Kjempefint. Må jeg betale ekstra for montering? Nei, montering er med i prisen. Det visste jeg ikke. Tusen takk. Bare hyggelig. Nordmenn liker god service. Kan jeg betale med kort eller vips? Begge deler går bra i butikken. Da vil jeg kjøpe denne modellen. Flott. Jeg ordner bestillingen for den nå. Hei, jeg trenger litt hjelp med kjøkkenhagen min. Hei, så hyggelig. Hva vil du dyrke i hagen? Jeg vil gjerne plante noen grønnsaker, men er usikker. Grønnsaker er et godt valg. Hva har du tenkt på? Kanskje tomater, salat og gulrøtter. Det er perfekt for nybegynnere. Tomater liker mye sol. Salat vokser best på litt kjøligere steder. Når bør jeg plante frøene? Tomater kan du starte inne i mars eller april. Salat og gulrøtter kan du så direkte ute nå. Hvor ofte må jeg vinne plantene? Det er viktig å vanne jevnt, spesielt når det er tørt. Er det lurt å vanne om kvelden? Ja, eller tidlig om morgenen. Da fordamper ikke vannet så fort. Hva slags jord bør jeg bruke til grønnsaker? Gjør det enkelt. Bruk kompostrik og luftig jord. Kan jeg bruke kjøkkenkompost? Helt supert. Kompost gir masse næring til plantene. Hvor mye sol trenger grønnsakene? Tomater vil ha 6 til 8 timer sol hver dag. Gulrøtter klarer seg med litt mindre sol, men liker lys.
Hva kan jeg gjøre mot ugress? Fjern ugress jevnlig, og dekk jorda med halm. Det har jeg hørt om. Er det vanlig å bruke halm i Norge? Ja, mange gjør det. Det holder på fukt og stopper ugress. Må jeg gjødsle ofte? Litt gjødsel et par ganger i løpet av sommeren er nok. Hva med sneglene? De elsker salat. Legg ut kaffegrut eller knuste eggeskall mot sneglene. Det visste jeg ikke. Takk for tipset. Bare hyggelig. Spør om du lurer på noe mer. Har du et tips til en deilig norsk grønnsak? Prøv sukkererter. De trives godt i norsk klima. Tusen takk, Ora. Nå gleder jeg meg til å begynne. Lykke til med hagen, Ingrid. God dyrking. Hei, jeg ønsker å bytte mobiloperatør. Kan du hjelpe meg? Hei, selvfølgelig. Hvilket abonnement har du nå? Jeg har et abonnement med lite data. Det er for dyrt. Forstår. Ønsker du mer data og bedre pris? Ja, jeg bruker mobilen til å surfe mye. Vi har flere gode abonnement med mye data. Fint. Hvor god er dekningen deres i Oslo? Vi har veldig god dekning over hele Oslo. Vårt nettverk er også sterkt i hele Norge. Så bra! Kan jeg ta med mitt gamle nummer? Ja, du kan beholde nummeret ditt. Vi ordner alt for deg. Det tar bare et par dager. Må jeg ha bindingstid på et nytt abonnement? Nei, du kan velge uten bindingstid. Men med binding får du lavere pris. Jeg vil helst ikke ha binding. Selvfølgelig, det er helt vanlig her. Hva koster det å bytte til dere? Bytte er gratis. Du betaler bare ny månedspris. Hvor mye koster et abonnement med 15 gigabyte data? Det koster 299 kroner per måned, uten binding. Det er billigere enn jeg har nå. Veldig mange bytter til oss for å spare penger. Hvor mye data har jeg i utlandet? Du kan bruke 10 gigabyte i EU, uten ekstra kostnad. Det passer bra. Jeg reiser ofte til Sverige. Perfekt! Vil du ha hjelp til å bestille nå? Ja, gjerne. Kan du forklare hvordan jeg gjør det? Du trenger bare å vise legitimasjon og signere. Vi sender nytt SIM-kort til deg i posten. Takk for hjelpen. Dette virker enkelt. Bare hyggelig. Velkommen som kunde hos oss. Hei, jeg heter Erik. Jeg har time hos deg i dag. Hei, Erik. Velkommen til mitt kontor. Jeg heter Anna. Du vil kjøpe en leilighet, ikke sant? Ja, det stemmer. Jeg har funnet en bolig i Bergen. Gratulerer! Har du spørsmål om prosessen? Ja, mange. Hva er de vanligste omkostningene? Du må betale dokumentavgift. Normalt
2,5% av prisen. I tillegg kommer tinglysingsgebyr og mitt honorar. Hva betyr tinglysingsgebyr? Det er en avgift for å registrere at du eier boligen. Å ja, hvor mye koster ditt honorar? Mitt honorar er ofte mellom 5.000 og 10.000 kroner. Må jeg betale alt på en gang? Nei, du får faktura etter signering. Hva slags dokumenter trenger jeg å ta med? Du må ha gyldig ID, gjerne pass eller førerkort. Bankgaranti eller finansieringsbevis er også viktig. Jeg har finansieringsbevis fra banken. Flott! Det viser jo at du kan kjøpe boligen. Når må vi signere kjøpskontrakten? Vi kan signere her i dag, hvis alt er klart. Hvor lang tid tar det å overta boligen? Normalt tar det 2 til 3 uker etter signering. Må jeg møte selgeren personlig? Nei, jeg ordner alt med fullmakter om nødvendig. Kan jeg få nøklene samme dag som overtakelse? Ja, du får nøklene når pengene er betalt. Hva om det er feil i boligen? Du bør gå gjennom boligen før du overtar. Rapporter feil til selger eller meg med en gang. Takk for gode råd, Anna. Bare hyggelig, Erik. I Norge er det vanlig med hjelp fra notarius. Det er fint å ha ekspertise i slike viktige saker. Skal vi lese gjennom kontrakten nå? Hei, Erik. For en flott kikkert du har der. Hei, Ingrid. Takk, jeg har nettopp restaurert den. Virkelig? Den ser jo veldig gammel ut. Hvor fant du den? Den tilhørte bestefar. Vi fant den på loftet hans. Å, så spennende. Var det mye arbeid å reparere den? Ja, det tok oss flere uker. Mye støv og rust. Men det var gøy å gjøre det sammen med bestefar. Det kan jeg tenke meg. Hvordan lærte dere å gjøre det? Bestefar er veldig flink med gamle ting. Han viste meg alt. Han må ha mye kunnskap. Er han interessert i astronomi? Ja, han elsker å se på stjernene om natten. Så hyggelig. Har du brukt kikkerten etterpå? Ja, vi så på månen forrige uke. Det var fantastisk. Så gøy! Jeg har aldri sett planeter gjennom en kikkert. Du kan gjerne prøve den nå. Det er lett å bruke. Virkelig? Takk, det vil jeg gjerne. Hvordan fungerer den? Kan du vise meg? Selvfølgelig. Du ser gjennom okularet her. Så justerer du fokus med denne lille knappen. Aha, jeg ser. Bildet blir mye tydeligere nå. Denne kikkeren er fra 1960-tallet, faktisk. Oi, så gammel. Historien bak er jo spennende. Ja,
Bestefar kjøpte den da han var ung. Har han noen morsomme historier om dem? Han fortalte at han pleide å se på fugler også. Så han brukte den både om dagen og natta? Ja, det stemmer. Det er en kikkert for mange formål. Det er flott. Jeg liker gamle ting med historier. Jeg også. Det føles bra å gi dem nytt liv. Du og bestefar gjorde en super jobb sammen. Takk, Ingrid. Han er veldig stolt av arbeidet vårt. Jeg vil gjerne lære mer om stjerner en gang. Da inviterer jeg deg neste gang vi ser på himmelen. Hei! Er det virkelig deg, Ingrid? Så lenge siden! Hei, Erik. Jeg kan nesten ikke tro det. Hvordan har du det? Jeg har det bra, takk. Og du? Det går fint med meg. Mye har skjedd siden sist. Ja, tiden flyr. Hvor jobber du nå? Jeg jobber som lærer på en barneskole i Oslo. Så spennende. Trives du i jobben? Ja, barna gir meg mye energi. Det er veldig givende. Har du flyttet til Oslo nylig? Nei, jeg har bodd der i 5 år nå. Jeg savner av og til Trondheim, da. Trondheim er flott. Jeg bor der fortsatt. Heldig. Er familien din også der? Ja, kona mi og barna elsker byen. Så koselig. Hvor gamle er barna dine nå? Emil er 7, og Nora er 4 år gammel. Tiden går raskt. Har du noen nye hobbyer? Jeg begynte å spille fotball igjen, hver lørdag. Det høres gøy ut. Jeg maler litt på fritiden. Maler du landskap eller portrett? Mest landskap. Norge har jo så vakker natur. Enig. Mange turister kommer for fjordene våre. Ja, spesielt Geirangerfjorden er veldig populær. Har du planer for sommeren? Kanskje en tur til Lofoten? Har du vært der? Nei, men det står på ønskelista mi. Du burde. Midnattssola der er helt fantastisk. Det tror jeg på. Har du holdt kontakten med noen andre? Ja, jeg møtte Maria for noen måneder siden. Så hyggelig! Vi burde ha en liten klassefest snart. God idé. Hadde vært koselig å treffes alle igjen. Skal vi bytte nummer, kanskje? Ja, det vil jeg gjerne. Så hyggelig å se deg igjen, Erik. Hei, Ola. Jeg vil kjøpe min første grill. Kan du hjelpe meg? Hei, Ingrid. Ja, gjerne. Har du tenkt på kull eller gass? Nei, jeg er ikke sikker. Hva er forskjellen egentlig? Kullgriller gir mer røyksmak, men tar lengre tid å varme opp. Gassgriller er raskere og lettere å bruke. Hvilken er lettest å rengjøre? Gassgriller er vanligvis lettere å vaske etter bruk. Er det vanskelig å tenne en kullgrill? Det kan ta litt tid, men det finnes tennvæske og opptenningsblokker.
Må jeg kjøpe mange ekstra ting til en grill? Du trenger en grillbørste, kanskje et grillsett og beskyttelseshandsker. Hva med sikkerheten? Er det farlig? Det er viktig å ha grillen på et stødig underlag, alltid. Hold også barn unna, og bruk aldri grill innendørs. Hvor lenge varer en gassflaske, vanligvis? En stor flaske varer jo stort sett mange grillinger. Kan jeg bruke grillen hele året? Ja, mange nordmenn griller både sommer og vinter. Må jeg dekke til grillen når det regner? Ja, det er lurt med trekk for å beskytte den. Jeg ser noen har termometer innebygd. Er det viktig? Det hjelper å kontrollere temperaturen bedre. Veldig nyttig. Er det dyrt å kjøpe grilltilbehør? Noen ting er rimelige, andre litt dyrere. Det kommer jo an på kvalitet. Hvilken størrelse bør jeg velge? Tenk på hvor mange du pleier å grille for. Ofte bare familie, kanskje 6 personer. Da holder det med en mellomstor grill. Er det typisk norsk å grille pølser? Ja, nordmenn elsker pølser og koteletter på grillen. Har du et favorittilbehør å anbefale? Maiskolber er kjempegodt på grillen. Hvordan tar jeg vare på grillen etter sesongen? Rens grillen godt og oppbevar den tørt om vinteren. Tusen takk for all hjelpen, Ola. Bare hyggelig, Ingrid. Gleder meg til grillfest hos deg. Du er selvfølgelig invitert til å prøve den første gangen. Hei, venter du også på barnet ditt fra svømmekurset? Ja, sønnen min, Erik, er inne i bassenget nå. Så hyggelig. Datteren min Anna elsker å svømme. Hvor gammel er Anna? Hun er 8 år gammel. Og Erik? Erik er 6. Han startet akkurat på skolen i år. Så spennende. Liker han skolen? Ja, han liker særlig musikk og kunst. Men matte er ikke favoritten hans enda. Det er ofte sånn. Anna liker naturfag best. Det er bra. Lærer de å svømme på skolen også? Ja, barna har svømmetimer en gang i uka. Det er viktig her i Norge med svømmeopplæring. Helt enig. Mye vann og mange innsjøer. Planlegger dere sommerferie ved sjøen? Ja, vi skal til Kragerø neste måned. Vi leier en liten hytte ved vannet. Det høres veldig koselig ut. Vi vurderer fjellet. Kanskje Geilo. Fjellferien er også herlig. Masse frisk luft. Men det er litt vanskelig å organisere ferie. Ja, ofte jobber man, og barna har aktiviteter. Vi deler på å hente og bringe med en annen familie. Smart. Vi samarbeider med naboene våre også. Hva gjør dere etter svømmekurset, vanligvis?
Ofte må vi rett hjem til leksetid. Sånn er det hos oss også. Litt travelt, men koselig. Det er godt å se at barna trives med aktiviteter. Helt enig. Det gir dem vennskap og selvtillit. Forresten, visste du at Norge har mange svømmeklubber? Ja, det er veldig populært, spesielt om vinteren. Nå er kurset straks ferdig. Lykke til med ettermiddagen. Takk, dere også. Vi ses kanskje neste uke? Ja, det håper jeg. Ha en fin dag. Hei, Ingrid. Hvordan gikk din første dag på jobben? Hei, Erik. Det gikk faktisk veldig bra, takk. Så bra å høre. Var du spent i morges? Ja, jeg var litt nervøs da jeg kom hit. Men alle i teamet var så hyggelige og hjelpsomme. Hva slags klær valgte du i dag? Jeg tok på meg en blå skjorte og svarte bukser. Jeg ville se profesjonell ut på den første dagen. Du ser veldig profesjonell ut, faktisk. Takk, det var hyggelig sagt. Hvordan er arbeidstimene her for deg? Vi starter 8:00 og slutter 4:00. Det passer meg fint, for jeg liker å stå opp tidlig. Spiste du lunsj i kantina i dag? Ja, jeg spiste sammen med teamet mitt. De fortalte litt om norske matvaner på jobb. Ja, brødmat med pålegg er veldig vanlig her. Det var litt uvant, men jeg liker det faktisk. Hvor mange er dere i teamet ditt? Vi er 5 personer. Alle er veldig vennlige. De har jobbet her lenge og kan mye. Så flott og erfarne kolleger rundt seg. Ja, det hjelper meg å lære raskere. Er det noen faste vaner på kontoret? Vi har kaffepause 10:00 hver dag. Jeg prøvde norsk kaffe for første gang. Kaffe er viktig i Norge. Nordmenn drikker mye kaffe. Ja, jeg hørte det. Jeg liker smaken godt. Vi snakket mye om sport og været i pausen. Det er så vanlig i Norge å snakke om været. Alt i alt føler jeg meg velkommen her. Det er godt å høre, Ingrid. Velkommen til oss. Hei, for et vakkert sted å gå tur. Liker du stranden? Hei. Ja, jeg elsker sjøen og vinden. Jeg seiler ofte her. Ja, virkelig. Er det din seilbåt jeg ser der borte? Ja, det er min lille hvite seilbåt. Jeg heter Ingrid. Hyggelig å møte deg, Ingrid. Jeg heter Erik. Hyggelig, Erik. Har du noen gang prøvd å seile før? Nei, aldri. Er det vanskelig? Jeg er litt redd for havet. Det er faktisk lett å lære. Sikkerhet er viktigst. Hva slags sikkerhetsutstyr trenger man på en seilbåt? Redningsvest er det viktigste. Og tau, kniv, lommelykt. Man sier alltid hvor man skal før man seiler ut. Det er lurt.
Er det mye vind her om sommeren? Ofte, ja. Vind fra vest er vanligst ved kysten i Norge. Hvordan styrer du båten i mye vind? Man må bruke roret og styre seilene riktig. Man kan redusere seil for å være tryggere. Hva betyr å redusere seil? Det betyr å gjøre seilene mindre. Slik kan man kontrollere båten. Interessant! Er det vanskelig å huske alt seilervokabularet? I starten, ja, men du lærer fort. Ord som baug, akter, kjøte. Hva er baug og akter? Baug er foran på båten, akter er bak. Og skjøte? Skjøte er tauet du bruker for å styre seilene. Morsomt. Hva slags klær bruker du til å seile? Regnjakke og varme klær. Været kan skifte fort. Hvor langt kan du seile med en så liten båt? Jeg seiler som oftest mellom små øyer i fjorden. Noen ganger overnatter jeg ombord. Det er så stille og fint. Det høres fantastisk ut. Ser du noen dyr på turene dine? Ja, ofte ser jeg måker og noen ganger seler. Liker du best å seile alene eller med venner? Begge deler. Alene er rolig. Med venner er det sosialt. Kanskje jeg kan prøve å seile en dag? Selvfølgelig, Erik. Jeg kan lære deg det grunnleggende. Hei! Så mange vakre fugler her i dag. Hei! Ja, spesielt flamingoene. Har du sett dem før? Nei, dette er første gang jeg ser flamingoer i Norge. Det er spennende. De stopper her under migrasjonen sin. Hvor langt reiser de? Flamingoene flyr ofte flere 1000 kilometer hvert år. Wow! Hvor kommer de fra? De fleste kommer fra Sør-Europa og Afrika. Er dette et vanlig sted for dem å hvile? Ja, naturreservatet vårt er perfekt for dem. Hvorfor liker de dette stedet? De trives best nær grunne innsjøer med mye mat. Hva spiser flamingoen egentlig? De spiser små krepsdyr, alger og insektlarver. Det var interessant å høre. Er de trua? Noen arter er trua. Derfor beskytter vi området her. Vi prøver å holde vannkvaliteten god for fuglene. Hvor mange flamingoer kommer hit hvert år? Det varierer. I fjor hadde vi nesten 200. Kan man gå nærmere, eller må vi bli her på dekket? Det er best å holde avstand, så vi ikke forstyrrer dem. Selvsagt, vi vil ikke skremme dyrene. Akkurat. Derfor har vi også kikkert tilgjengelig. Det gjør observasjonen mye lettere. Har dere guidede turer her? Ja, vi har turer hver lørdag og søndag. Kan barn være med på turene?
Selvfølgelig. Vi elsker å lære barn om dyrelivet. Hvor lenge varer en slik tur? Turene varer cirka 1 time, med guiding og spørsmål. Takk for informasjonen, Anne. Bare hyggelig, Erik. Kom gjerne tilbake igjen. Det skal jeg. Ha en fin dag videre. God tur hjem, og takk for besøket. Hei, Ingrid. Hvordan var helgen din? Hei, Erik. Jeg hadde en spennende opplevelse. Fortell. Hva gjorde du? Jeg sov i et fyrtårn, som nå er et hotell. Et fyrtårn? Det høres spesielt ut. Hvor var det? Det var på kysten, ikke langt fra Stavanger. Var det vanskelig å komme dit? Litt, vi måtte ta båt de siste meterne. Men turen var veldig vakker. Var rommet ditt rundt, slik fyrtårn ofte er? Ja, alt var rundt. Veldig koselig og lyst. Hadde du vindu med utsikt over havet? Ja, et stort, rundt vindu mot havet. Kunne du høre bølgene om natta? Ja, det var så avslappende. Jeg sov veldig godt. Var det mange gjester der? Nei, bare 4 rom. Alt føles rolig og privat. Spiste du noe spesielt der? Ja, vi fikk fersk fisk til middag. Fyrvokteren lagde mat til oss. Fyrvokter? Bor noen der fast? Ja, en familie bor der og tar vare på hotellet. Visste du at Norge har mange gamle fyrtårn? Noen av dem er over 150 år gamle. Nei, det visste jeg ikke. Det er spennende. Vi lærte mye om kystkultur på turen. Var været bra? Det blåste mye, men det passet til stedet. Så hyggelig. Tok du bilder der? Ja, jeg har mange bilder av fyrtårnet og havet. Kan jeg se bildene en dag? Selvfølgelig. Jeg skal vise deg på mobilen min. Nå fikk jeg lyst til å prøve selv en gang. Du burde. Det er en helt spesiell opplevelse. Så mange sopp. Har du funnet alle i dag, Erik? Ja, Ingrid. Jeg elsker å lete etter sopp nå. Virkelig? Når begynte du med det? Jeg ble interessert i fjor etter en tur i marka. Hva skjedde på den turen? Jeg så mange sopper i skogen og ble nysgjerrig. En venn viste meg hvordan man plukker matsopp. Visste du at noen sopper kan være giftige? Ja, derfor bruker jeg alltid en soppbukk. Det er viktig å være sikker før man spiser dem. Hvilken sopp er favoritten din? Kantareller. De smaker fantastisk stekt med smør. Ja. Jeg liker dem også i suppe. I Norge kaller vi kantarell for skogens gull. Det visste jeg ikke.
Kjenner du flere navn på sopp? Ja, for eksempel steinsopp og matriske. Mange nordmenn går på sopptur om høsten, ikke sant? Jo, det er en populær aktivitet hele landet rundt. Er det vanskelig å lære om sopp? Det kan være litt vanskelig i begynnelsen, men det går. Jeg deltok på et kurs hos soppkontrollen. Smart. Kanskje jeg også burde lære mer? Du kan bli med meg neste gang, så viser jeg deg. Det hadde vært gøy. Hvilke redskaper trenger man? En liten kniv, en kurv og gjerne en børste. Bruker du alltid kurv? Ja, plastposer kan ødelegge soppene. Godt tips. Hva gjør du med soppene hjemme? Jeg tørker ofte noen og lager mat av resten. Det må dufte godt hjemme hos deg, da. Ja, du får komme på soppsuppe en dag, Ingrid. Tusen takk, Erik. Jeg gleder meg allerede. Hei, Ola. Se, jeg har fått flere grønnsaker fra Ingrid. Hei, Kari. Hun er så snill. Hva har du fått denne gangen? I dag fikk jeg tomater, gulrøtter og noen squash. De ser veldig ferske ut. Dyrker hun alt i hagen sin? Ja, hun har en stor og vakker kjøkkenhage bak huset sitt. Det er imponerende. Det er mye arbeid med en slik hage. Hun elsker å stelle med planter hver morgen. Har hun alltid bodd her, i nabolaget? Nei, hun flytta hit fra Bergen for 5 år siden. Men jeg visste ikke det. Hun virker veldig trivelig. Ja, hun er en hyggelig nabo. Hun deler ofte alt hun har. Det er hyggelig. Har du smakt squashen hennes før? Ja, i fjor lagde jeg en suppe med dem. Det var kjempegodt. Norsk mat med ferske grønnsaker er alltid best. Jeg er enig. Har du en favorittgrønnsak? Potet, kanskje? Det brukes jo i så mange norske retter. Ja, poteter er viktig i norsk mat. Ingrid dyrker også det. Hun må være ganske flink. Har du noen råd? Hun sier at hagearbeid krever tålmodighet og kjærlighet. Det stemmer nok. Det minner meg om bestemor på landet. Dyrka hun også grønnsaker da du var liten? Ja, hun hadde jordbær og løk. Jeg hjalp henne ofte. Så koselig. Jeg vil også prøve å plante noe i år. Hva har du lyst til å prøve å dyrke først? Kanskje tomater eller urter? Noe lett å starte med. Tomater trenger mye sol. Hagen din får mye lys, ikke sant? Jo, det stemmer. Jeg får sol nesten hele dagen. Da blir tomatene gode. Norsk sommer kan være perfekt for det. Best. Jeg gleder meg til å høste egne grønnsaker. Det er gøy. Kanskje vi kan lage en salat sammen i sommer? Ja, det hadde vært hyggelig, Ola. Takk for praten. Bare hyggelig, Kari. Vi ses snart ved hageporten igjen.
Hei, Olav. Jeg hørte at du fikk tilbud om en ny stilling. Hei, Ingrid. Ja, det stemmer. Jeg fikk tilbud om en lederjobb. Så spennende. Skal du takke ja til tilbudet? Nei, jeg har bestemt meg for å takke nei. Hvorfor det? Det høres ut som en stor mulighet. Jeg tenkte mye på det. Det er mange nye ansvar. Jeg er ikke sikker på om jeg vil ha så mye ansvar nå. Forstår jeg. Er det også mye mer arbeidstimer? Ja, det krever flere timer og mye planlegging. Får du bedre lønn da? Lønnen er litt høyere, men ikke så mye mer. Aha, så lønna veier ikke opp for ansvaret. Nei, ikke for meg. Familie og fritid er viktige nå. Familietid er viktig, ja. Har du barn? Ja, jeg har 2 små barn hjemme. Da skjønner jeg godt at balanse er viktig for deg. Ja, jeg vil ha tid til å hente dem i barnehagen. Blir det mye reising med den nye jobben? Ja, det er møter i Oslo nesten hver uke. Oi, reising kan bli slitsomt i lengden. Enig. Jeg liker å reise, men ikke så ofte. Nordmenn verdsetter balanse mellom jobb og fritid. Det har jeg hørt også. Vi er heldige med fleksibilitet. Ja, det setter jeg stor pris på i denne jobben. Hva sa sjefen da du sa nei til tilbudet? Hun forsto meg faktisk. Føltes bra. Det er flott. God kommunikasjon er viktig på jobb. Absolutt. Jeg liker arbeidsmiljøet her. Så lenge du er fornøyd, er det det viktigste. Takk, Ingrid. Det er hyggelig å snakke med deg. Bare hyggelig, Olav. Vi tar en kaffe sammen snart? Ja, gjerne. Kanskje etter lunsj i dag? Perfekt! Jeg ser fram til det. Hei, Erik. Hvorfor står du her utenfor blokka? Hei, Anna. Det er en litt fla historie, faktisk. Å, hva skjedde? Jeg gikk ut for å hente posten. Så smalt døra bak meg, og nå er jeg låst ut. Å nei, har du ingen nøkkel med deg? Nei, jeg glemte nøkkelen inne. Det skjer ofte når man har det travelt. Ja, og jeg hadde så mye å tenke på i dag. Kan du ringe noen for å få hjelp? Mobilen min ligger også inne i leiligheten. Oi, det var skikkelig uflaks. Ja, det er første gang det skjer meg. Vet naboene at du har låst deg ute? Nei, jeg kjenner egentlig ikke så mange her. I Norge er det vanlig å ha ekstranøkkel hos nabo. Det burde jeg kanskje også gjøre neste gang. Hva skal du gjøre nå? Jeg håper vaktmesteren er i nærheten. Har du møtt ham før? Ja, han heter Lars. Han er veldig snill. Kanskje han kan låse deg inn igjen? Jeg får vente
sitte her og håpe på det beste. Vil du låne mobilen min og ringe ham? Har du nummeret hans? Ja, det står på oppslagstavlen ved døren. Takk, Anna. Du redder virkelig dagen min. Bare hyggelig. Dette kan skje med alle sammen. Jeg føler meg som en ekte distré Oslo-borger nå. Det sies at nordmenn er litt glemske om morgenen. Det stemmer nok, spesielt på mandager. Neste gang får du huske nøkkelen i lomma. Ja, jeg lover å være mer forsiktig. Hei, Thomas. For en vanskelig møte, ikke sant? Hei, Maria. Ja, det var litt mye uenighet i dag. Jeg følte at stemningen var veldig spent. Jeg også. Folk var ikke enige om prosjektets retning. Spesielt om tidsplanen. Hva tenker du? Jeg tror tidsplanen er litt for stram for oss. Vi trenger mer tid for å gjøre en god jobb. Enig. Jeg syns vi burde diskutere planen enda bedre. Har du snakket med Eva om hennes idé? Nei, ikke ennå. Hun virket litt frustrert i møtet. Hun hadde noen gode poenger, men blei ikke hørt. Det skjer ofte i store møter, dessverre. Kanskje vi bør ha et mindre møte etterpå? God idé. Da kan alle si sin mening roligere. Forresten, visste du at nordmenn drikker mest kaffe i verden? Ja, det er visst veldig vanlig å ta en kaffepause her. Jeg liker det. Det gir et lite pusterom i hverdagen. Absolutt. En kopp kaffe hjelper på humøret etter møter som dette. Hva gjør vi nå videre med prosjektet, tror du? Jeg tror vi trenger en oppsummering av møtet først. Deretter bør vi lage en ny plan sammen. Skal vi foreslå en workshop for teamet? Ja, det kan være lurt. Litt mer samarbeid trengs. Skal jeg sende en e-post til alle om dette? Gjerne det. Si at vi ønsker innspill fra alle. Kanskje vi kan lage et enkelt skjema for tilbakemeldinger? Det høres smart ut. Lett å svare for alle. Jeg håper prosjektet blir bedre nå. Det tror jeg også. Vi lærer jo hver gang. Takk for praten, Thomas. Det hjelper å snakke litt. Takk selv, Maria. La oss ta en ny kopp kaffe snart. Det gjør vi. Lykke til videre i dag. Lykke til, du også. Hei, toget mitt til Bergen ble nettopp kansellert. Hei, så leit å høre. Har du billetten din? Ja, her er billetten min. Hva skal jeg gjøre nå? La meg sjekke i systemet vårt. Et øyeblikk, vær så snill. Det hender noen ganger at tog blir innstilt. Dette er første gang det skjer for meg. Et alternativ er å vente på neste tog til Bergen. Når går det neste toget? Neste tog går om 2 timer fra denne stasjonen. Kan jeg bruke denne billetten på det toget? Ja,
Billetten din gjelder også for neste avgang. Du kan også få refusjon hvis du ikke vil vente. Hvordan får jeg refusjon for billetten min? Du kan fylle ut et skjema her, eller på nettet. Er det mulig med en buss til Bergen nå? Jeg skal sjekke bussforbindelsen for deg. Ja, det går en buss om en time til Bergen. Kan jeg kjøpe bussbillett her? Ja, jeg kan ordne det for deg hvis du vil. Det vil jeg gjerne. Takk. Koster det ekstra? Nei, det er gratis fordi toget er kansellert. Så flott! Hvor går bussen fra? Bussen stopper utenfor hovedinngangen til stasjonen. Blir bagasjen min også sendt med bussen? Ja. Bussen har plass til bagasje under. Bra, jeg må rekke et møte i Bergen. Mange reiser ofte med tog og buss her i Norge. Naturutsikten fra bussruten er faktisk veldig vakker. Det er hyggelig å høre. Jeg ser frem til turen. Her er bussbilletten og informasjon om refundering. Tusen takk for all hjelpen din, Line. Bare hyggelig. God reise og lykke til i Bergen. Hei! Hyggelig å se deg her på kontorfellesskapet. Hei, Anna. Ja, dette stedet er flott for gründere. Jeg er så spent på å starte egen bedrift. Er du? Veldig. Men det er mange utfordringer. Hva tenker du på? Jeg synes det er vanskelig å få de første kundene. Folk er skeptiske til nye firmaer, ikke sant? Ja, mange vil se resultater først. Det er vanlig. Vi må vise at vi er seriøse og kan levere godt arbeid. Sant. Jeg har laget en nettside for å vise produktene. Smart. Jeg brukte Facebook for å finne kunder. Det er lurt. Jeg har ikke prøvd det ennå. Gi det et forsøk. Mange nordmenn bruker sosiale medier. Har du fått hjelp med finansiering? Ja, jeg søkte Innovasjon Norge om støtte. Fikk du det? Det virker vanskelig. Jeg fikk litt støtte, men det tok tid. Jeg vurderer å spørre banken. Er det lurt? Bankene kan hjelpe, men de vil se en god plan. Jeg har laget en enkel forretningsplan, men jeg er usikker. Spør noen om råd. Norske gründersentre tilbyr veiledning. Takk for tips. Jeg visste jo ikke om det. Har du ansatte, eller jobber du alene? Foreløpig jobber jeg alene, men drømmer om et team. Det er dyrt å ansette i Norge, men verdt det på sikt. Ja, og det er viktig å finne flinke folk. Kjenner du noen som kan hjelpe meg med markedsføring? Kanskje. Jeg kjenner en student fra OsloMet. Han er god på sosiale medier. Kult! Kan du gi meg kontaktinfo senere? Selvfølgelig. Jeg sender deg en e-post etterpå. Hva syns du er mest utfordrende? For meg er det konkurransen. Mange tilbyr det samme. Enig, man må finne noe unikt.
I Norge liker folk lokale produkter, har jeg hørt. Det stemmer. Nordmenn liker norsk kvalitet. Hei, Markus. Du ser veldig glad ut i dag. Hei, Ingrid. Jeg har vært på mitt første loppemarked. Virkelig? Hvordan var det? Det var veldig spennende. Jeg sto opp 6:00. Så tidlig? Var det nødvendig? Ja, man må komme tidlig for å finne de beste tingene. Hva gjorde du først da du kom dit? Først fant jeg et sted å sette opp mitt lille bord. Det var mange folk der allerede. Solgte du mange ting? Ja, jeg solgte gamle bøker, klær og noen gamle kopper. Var folk hyggelige med deg? Veldig. Mange spurte om priser og pruta litt. Pruta de mye? Var det vanskelig? Noen gjorde det, men det var gøy å forhandle. Hva var det mest populære du sorte? Gamle LP-plater. De forsvant først. Hvor mye fikk du for platene? Jeg solgte dem for 50 kroner stykket. Det er jo en god pris. Fant du noe du ville kjøpe selv? Ja, jeg kjøpte en gamle vase til 10 kroner. Så billig! Visste du at slike markeder er populære i Oslo? Ja, spesielt om våren og høsten. Det er tradisjon. Det må jeg prøve en dag. Hvordan var stemningen? Veldig hyggelig. Folk smilte og prata mye sammen. Var det mat eller kaker der også? Ja, noen barn solgte vafler og saft til oss. Så koselig! Hva gjorde du med pengene du tjente? Jeg sparer dem til sommerferien. God idé! Ble du sliten? Etter dagen? Ja, men jeg har lyst til å gjøre det igjen. Neste gang kan vi dra sammen, kanskje? Det hadde vært kjempegøy, Ingrid. Hei, god dag. Kan jeg få litt hjelp med osten? Hei, selvfølgelig. Hva slags ost ser du etter? Jeg vil gjerne ha en mild ost først. Hva anbefaler du? Norvegia er veldig populær og mild. Vil du smake? Ja, gjerne. Kan jeg få en liten bit? Vær så god, her er en smaksprøve. Den var god. Jeg tar et stykke på 200 gram. Skal du ha noe annet i tillegg? Har dere brunost? Jeg har aldri smakt det før. Ja, vi har ekte Gulbrandstads-ost her. Det er en søt, brun geitost. Veldig norsk. Interessant! Kan jeg også få en liten bit å smake? Selvfølgelig, her er en liten skive brunost. Oi, søt og annerledes. Mange i Norge liker den. Ja, brunost er en klassiker på frokostbordene her. Da tar jeg 150 gram brunost også, takk.
Skal jeg skjære den i skiver for deg? Ja, det er perfekt. Da er den klar til bruk. Vil du ha ost til smørbrød, eller til å spise alene? Til smørbrød. Jeg liker å prøve nye norske ting. Da bør du også teste Jarlsberg. Vil du smake? Ja, veldig gjerne. Jeg har hørt om den osten før. Den er mild, med litt nøttesmak. Her er en liten bit. Jarlsberg var også god. Jeg tar 100 gram, takk. Du har god smak. Mange turister kjørte den også. Takk. Jeg prøver å oppleve det norske kjøkkenet. Hvis du vil prøve noe sterkt, så har vi blåmuggost. Kanskje en annen gang. Jeg er litt forsiktig i dag. Det skjønner jeg. Her er osten din, alt ferdigpakka. Tusen takk for hjelpen og anbefalingene dine. Bare hyggelig. Ha en fin dag, og kos deg med osten. Hei, Ingrid. Hvordan gikk rideturen i dag? Hei, pappa. Det var fantastisk. Jeg elsket det. Så bra. Var det skummelt eller gøy? Jeg var litt nervøs før vi starta. Men hesten, Balder, var veldig snill og rolig. Hvor lenge red dere? Vi red i nesten en time langs elva. Det høres ut som en fin tur. Hvor var dere? Det var ved gården utenfor Lillehammer. Var det mange andre der? Ja, vi var 6 personer og 2 instruktører. Lærte du noe nytt om hester? Ja, instruktøren fortalte om norsk fjordhest. Den er veldig populær i Norge. Balder? Var han en fjordhest også? Nei, han var en islandshest. De er litt mindre, men sterke og flinke. Hva kostet turen? Det kostet 400 kroner for en time. Ikke så verst. Hvordan føltes det å ri? Det var litt vanskelig å balansere i starten. Men etter 10 minutter gikk det bedre. Ble du støl i bena? Ja, jeg kjenner det litt nå faktisk. Men jeg smiler fortsatt. Du ser lykkelig ut. Vil du ri igjen? Ja, det vil jeg gjerne. Kanskje en lengre tur neste gang. Kanskje jeg blir med neste gang, da? Det hadde vært hyggelig, pappa. Tenk å ri sammen i fjellet om sommeren. Ja, det er en tradisjon noen steder i Norge. Det er koselig. Fikk du se noen dyr under turen? Vi så et ekorn og mange fugler langs stien. Det var veldig fredelig ute i naturen. Så fint! Jeg er glad du likte det, Ingrid. Se på alle de fargerike fiskene, Anna! Så vakre! Ja, Petter. Jeg elsker hvor fredelig det er her. Har du sett de små, gule fiskene der borte? Ja, de svømmer så raskt. Jeg tror de heter klovnefisk. Klonefisk lever ofte sammen med sjøanemoner.
Det visste jeg ikke. De ser morsomme ut. Se på den store skilpadden ved vinduet. Jeg ser den. Skilpadder kan bli veldig gamle. Visste du at noen kan leve i over 100 år? Nei, det visste jeg ikke. Så fascinerende. Hvilket akvarium liker du best til nå? Det med maneter er spennende. De gløder nesten. Maneter har ikke hjerne, bare nerver. Det er litt rart, men utrolig på en måte. Der borte er en hai. Den er mye større enn jeg trodde. Haier ser farlige ut, men mange er ikke farlige for oss. Ja, men jeg hadde ikke svømt med den likevel. Ikke jeg heller. Jeg liker å se dem på avstand. Liker du delfiner? Jeg håper vi ser noen delfiner her. Delfiner er veldig smarte dyr. Jeg så en dokumentar om dem. Noen sier delfiner kan forstå menneskespråk. Det hadde vært morsomt å snakke med en delfin. Bli med bort til korallrevet, Anna. Se de lilla og grønne korallene. Så livlige farger. Korallrev er hjem for mange fisk og dyr. Jeg har lest at korallrev er trua av forurensning. Ja, det er trist. Vi må beskytte havet vårt. Syns du det er avslappende å være her, Petter? Ja, veldig. Det føles som å være under vann selv. Neste gang kan vi ta med barna hit. God idé! Jeg tror de vil elske det så mye som oss. La oss gå videre. Kanskje vi finner flere overraskelser? Ja! Jeg gleder meg til å se hva mer som er her. Hei, jeg vil gjerne leie ski i dag. Hei! Så hyggelig! Skal du stå på ski alene? Ja, jeg er alene denne gangen. Ok. Hvilket nivå har du på ski? Nybegynner, litt øvet eller erfaren? Jeg er litt øvet, tror jeg. Flott. Hvor høy er du? Jeg er 180 centimeter høy. Bra. Da finner jeg riktige ski for deg. Vil du også ha staver? Ja, jeg trenger staver også. Vet du hvilken størrelse du bruker i sko? Jeg bruker størrelse 43 i sko. Perfekt! Her er noen støvler du kan prøve. Takk, jeg elsker dette stedet. Er det populært her? Ja, Trysil er veldig kjent for gode skiforhold. Jeg forstår. Det er nydelig med snø her. Ja, mange nordmenn går på ski hele vinteren. Hvor lenge har dere åpent om vinteren? Vi har åpent fra november til april. Det er lenge. Har dere løyper for alle nivåer? Ja, vi har både grønne, blå og røde løyper. Så bra! Er det mange barn som lærer å stå på ski her? Ja, vi har ofte skiskole for barn og voksne. Kan jeg få hjelm også? Selvfølgelig! Hvilken farge liker du?
Jeg liker blå best. Da får du en blå hjelm. Den er veldig fin. Takk. Hvor mye koster alt for en dag? Alt koster 350 kroner. Det er en rimelig pris. Kan jeg betale med kort? Ja, vi tar både kort og kontanter. Perfekt. Tusen takk for hjelpen. Bare hyggelig. God tur og kos deg i bakken. Takk. Ha en fin dag. Ha en fin dag du også. Hei! Jeg var på mitt første besøk i et sykehjem i dag. Virkelig? Hvordan gikk det? Var du nervøs? Ja, jeg var litt nervøs. Jeg skulle besøke bestefaren min. Han har bodd her i Bergen i 2 måneder nå. Det er hyggelig at du besøker ham. Likte han å se deg? Ja, han smilte stort da jeg kom inn i stua her. Det betyr sikkert mye for ham å få besøk. Vi satt sammen og snakket om gamle dager. Det høres fint ut. Hvordan er rommet hans? Det er lyst og behagelig, han har bilder av familien. Han liker å se på gamle bilder og fortelle historier. Noen eldre liker ofte å mimre om fortiden. Ja, og han fortalte om da han var fisker i Lofoten. Fiskeyrket har lang tradisjon i Norge, spesielt nordpå. Det visste jeg ikke. Han savner havet litt. Får han noen gang gå turer utenfor? Ja, de ansatte tar ofte beboerne ut i hagen. Bestefar liker å sitte ute når det er sol. Det er viktig med frisk luft, også for eldre folk. Jeg la merke til at personalet var veldig snille. De gjør en viktig jobb her. Mange får nye venner også. Det la jeg merke til. Bestefar har fått seg en kamerat. Så bra! Hva heter kameraten hans? Han heter Olav. De spiller kort sammen hver dag. Kortspill er populært på mange sykehjem i Norge. Ja, det gir god trening for hjernen, tror jeg. Det er sant. Spesielt for hukommelse og konsentrasjon. Jeg fikk også servert kaffe og vafler her. Vafler med brunoft. Veldig norsk og koselig. Ja, vafler er nesten som en nasjonalrett. Stemningen i stua her er rolig og trygg. Det er viktig at det føles hjemmekoselig for alle. Jeg tror jeg kommer til å besøke bestefar ofte. Hei, jeg heter Ingrid. Er du klar til å ta blodprøve? Hei, Ingrid. Ja, jeg er klar. Jeg heter Erik. Har du tatt blodprøve før? Ja, flere ganger. Men jeg er alltid litt nervøs. Det er helt normalt. Mange føler det sånn. Gjør det vondt? Nei, det er bare et lite stikk. Det går fort. Ok, jeg prøver å slappe av. Supert. Kan du brette opp ermet, takk? Ja, selvfølgelig. Slik. Perfekt. Nå vasker jeg huden med litt alkohol. Det lukter sterkt. Er det vanlig?
Ja, det er helt normalt. Det holder alt rent. Skal jeg knytte hånda nå? Ja, vær så snill. Da blir blodårene lettere å finne. Er du fra Oslo, Erik? Jeg er fra Bergen. Jeg flytta hit i fjor. Bergen er vakker. Jeg var der i sommer. Ja, mange turister kommer dit for å se Bryggen. Ferdig snart? Nesten ferdig. Nå kommer stikket. Pust rolig. Au! Hæ? Det var ikke så ille som jeg trodde. Så bra. Du er veldig flink. Takk. Hvor mange glass trenger du? Bare 2 små glass. Nå er det siste. Hva skjer med blodet etterpå? Det sendes til et laboratorium for analyse. Er det vanlig å ta blodprøve i Norge? Veldig vanlig. Det skjer ofte på helsestasjon. Er vi ferdig nå? Ja, jeg setter på plaster. Du kan slappe av. Takk for hjelpen, Erik. Du var så snill. Bare hyggelig, Ingrid. Ha en fin dag videre. Takk, du også. Ha det bra. Hei, Ingrid. Hva gjør du med alle disse tingene? Hei, Erik. Jeg pakker til et nytt vinhussalg. Vinhussalg? Hvorfor gjør du det hvert år? Det er en tradisjon for meg. Jeg liker å rydde opp. Kaster du alle tingene du ikke bruker? Nei, jeg selger dem. Det er mange som trenger dem. Dessuten liker jeg å møte folk fra nabolaget. Blir du kjent med mange nye personer? Ja, i fjor møtte jeg en familie fra Bergen. Så hyggelig! Hvilke ting selger du i år? Gamle bøker, klær og kjøkkenredskaper, mest. Det er smart å selge bøker. Mange elsker å lese. Ja, og barna i gaten får ofte leker svært billig. Hvorfor ikke bare gi alt til gjenbruk? Noen ting gir jeg bort, men jeg liker selve salget. Å snakke med folk og prute er litt gøy. Pruter folk mye når de kjøper noe? Noen gjør det, noen kjøper uten å spørre. Jeg har aldri vært på vinhussalg før. Du burde komme. Det er koselig og sosialt. Er det vanlig med slike salg i Norge? Ja, spesielt om sommeren i småbyene. Folk rydder hus og selger det de ikke trenger. Er det noen regler for slike salg? Du må skrive varsel og respektere naboene. Får man lov til å selge mat og drikke også? Ja, ofte selger barna kaker eller saft. Det høres morsomt ut. Hva skal du bruke penga til? Kanskje til en ferie, eller en ny bokhylla? Bra idé. Jeg har noen ting jeg kan selge, tror jeg. Ta det med hit, da. Vi kan selge sammen. Takk, Ingrid. Jeg hjelper deg å pakke videre nå. Tusen takk, Erik. Det setter jeg pris på. Se, Lars! Jeg fant et gammelt kamera her oppe. Wow,
Ingrid, det ser veldig gammelt ut. Ja, det var i en eske bak de gamle bøkene. Jeg lurer på hvem som brukte det sist. Kanskje det var bestefar sitt kamera? Det kan det være. Han likte å ta bilder. Kamera er tungt! Kjenn hvor solid det er! Materialet er skikkelig metall, ikke plastikk. Tror du det virker fortsatt? Kanskje. Jeg ser at det mangler film inni. Gammeldagse kameraer brukte filmruller. Må vi kjøpe en spesiell filmrull da? Det tror jeg. Kanskje fra en fotobutikk i Oslo? Jeg har aldri brukt et slikt kamera før. Ikke jeg heller. Alt jeg har brukt er mobilkamera. Det blir spennende å ta bilder på gamlemåten. Bilder fra slike kameraer får ofte varme farger. Ja, bildene kan bli litt uskarpe, men veldig fine. Bestemor har kanskje gamle bilder i albumet sitt. Det håper jeg. Jeg elsker å se på gamle fotoalbum. Visste du at Norge har mange gamle fotomuseer? Nei. Hvor ligger det nærmeste museet? Et ligger i Praus museum i Horten. Det må vi besøke en dag. Nå ble jeg nysgjerrig. Kanskje vi kan prøve å ta et bilde av oss to? Med dette kamera? Vi må finne ut hvordan først. Det er sikkert vanskeligere enn med mobil. Kanskje vi finner en bruksanvisning på loftet? Eller kanskje på internett. Mange samler på slike. Jeg liker lukten av gamle ting her på loftet. Ja, det gir mange minner fra barndommen. Skal vi vise kamera til mamma og pappa senere? Ja, kanskje de vet mer om historien bak det? Hei, Ingrid. Hvordan gikk det å låne ut huset ditt? Hei, Erik. Det gikk faktisk ganske bra, takk. Var det noen problemer mens de bodde der? Nei, huset var i god stand da jeg kom tilbake. Familien som lånte huset var veldig hyggelige. Så bra. Hadde de noe spesielle ønsker? De ville gjerne låne sykler til barna. Det ordnet jeg. Å, det var snilt av deg. Fikk du en gave fra dem? Ja, de ga meg en liten bok om Oslo, byen deres. Nå har jeg lyst til å reise dit en gang. Oslo er en flott by. Har du vært der før? Nei, aldri, men jeg har hørt mye positivt. Hva var det beste med å låne ut huset? Det beste var jo å vite at noen passet på det. Og så var det hyggelig å hjelpe en familie. Ble noe ødelagt mens du var borte? Bare 1 kopp knuste. Men de fortalte om det. De la igjen penger for koppen også. Det var ærlig av dem. Hadde du forsikring? Ja, jeg hadde jo husforsikring, det føltes trygt. Mange nordmenn bytter hus i ferien. Visste du det? Nei, det visste jeg ikke. Det er en fin idé. Ja, det heter husbytte, og er ganske vanlig her.
Jeg kunne tenkt meg å prøve dette igjen. Hvor lenge var familien i huset ditt? De var her i 2 uker. Jeg var på besøk hos søsteren min. Savna du hjemmet ditt mens du var borte? Litt, men det var greit å bo et annet sted også. Hvordan fant du familien som lånte huset? Jeg brukte en nettside for å leie ut hus. Var det enkelt å finne en familie der? Ja, mange er interessert i å bytte eller leie hus. Det høres ut som en god opplevelse. Ja, jeg vil anbefale det til andre også. Hei, velkommen til vårt bilutleiekontor. Hei, jeg trenger å leie en varebil for å flytte i dag. Selvfølgelig. Har du bestilt på forhånd? Nei, jeg kom bare innom nå. Det går fint. Hvor stor varebil trenger du? Jeg tror en mellomstor varebil passer for meg. Skal du flytte langt, eller bare i Oslo? Jeg flytter bare til en annen bydel i Oslo. Flott. Da kan du velge mellom diesel eller elektrisk. Har dere elektriske varebiler? Ja, det har vi. Mange velger det for miljøet. Høres bra ut. Hvor langt kan jeg kjøre med den? Du kan kjøre omtrent 250 kilometer før lading. Så det holder fint for meg. Kan jeg reservere nå? Selvfølgelig. Kan jeg få navnet ditt og førerkortet ditt? Ja, jeg heter Per Olsen, og her er førerkortet mitt. Takk, Per. Hvor lenge trenger du bilen? Bare for i dag. Kanskje 6-7 timer. Du kan få dagsleie. Trenger du flytteesker også? Ja, det hadde vært fint. Hvor mye koster de? De koster 20 kroner per eske. Vil du ha 10? Ja, 10 esker er bra. Har dere sekketralle også? Ja, det har vi. Den følger med uten ekstra kostnad. Perfekt. Det gjør ting mye enklere. Husk å ta bilder av bilen før du kjører. Det anbefaler vi. God idé. Det skal jeg gjøre. Må jeg fylle strøm før jeg leverer bilen? Ja, vennligst lade opp til 80% før innlevering. Takk for informasjonen. Når stenger dere i dag? Vi stenger klokka 8 i kveld. Da rekker jeg det. Jeg er spent på å bruke elvarebilen. Det er veldig populært i Norge nå. Mange velger elbil. Ja, jeg har hørt det. Takk for hjelpen din. Bare hyggelig. Lykke til med flyttinga, Per. Hei, Ingrid. Hvorfor har du ikke TV i stua lenger? Hei, Ole. Jeg bestemte meg for å fjerne den forrige uke. Virkelig? Hvorfor det? Jeg trodde du likte å se TV. Jeg gjorde det før, men jeg følte at jeg brukte for mye tid. Jeg forstår. Hva gjør du nå om kveldene, da? Jeg leser bøker, hører på musikk eller går tur. Det gir meg mer ro i hverdagen. Savner du ikke å se nyheter eller serier?
Noen ganger savner jeg å se nyheter. Men jeg kan lese dem på nett i stedet. Ser du aldri film nå, da? Jo, av og til ser jeg film på PC-en min. Det er kanskje sunt å ta en pause fra skjermen. Ja, jeg blir mindre stresset uten TV. Det er også fint å prate mer med familie og venner. Det høres fint ut. Lager du oftere middag nå? Ja, jeg lager middag fra bunnen av nesten hver dag. Jeg prøver nye oppskrifter og koser meg med det. Imponerende. Jeg spiser ofte foran TV-en. Det gjorde jeg også før. Men maten smaker bedre nå. Har vennene dine reagert på at du ikke har TV? Noen blir overrasket, men de blir vant til det. I Norge ser de fleste på TV om kvelden, vet du. Ja, det stemmer. Men mange liker også å gå tur. Nordmenn elsker jo naturen og frisk luft. Det er sant. Kanskje jeg skal prøve det samme. Du kan komme på besøk, og vi kan spille brettspill. Det vil jeg gjerne. Jeg kan ta med yatzy neste gang. Det høres gøy ut. Kanskje vi kan lage pizza også? Ja, la oss gjøre det. Ingen TV, bare hyggelig selskap. Det er min nye regel. Mer tid sammen, mindre skjerm. Jeg liker den regelen. Kanskje jeg prøver det selv. Kom gjerne innom til helga, Ole. Dette bordet ser så festlig ut. Hva feirer vi? Det minner meg om da jeg arrangerte en overraskelsesbursdag. Virkelig? For hvem da? For min venn Anders. Han visste ingenting. Hvordan klarte du å holde det hemmelig? Det var vanskelig. Jeg måtte være veldig forsiktig. Jeg sendte hemmelige meldinger til vennen hans. Var mange mennesker invitert? Ja, vi var 10 personer. Familien hans også. Hvor holdt du festen? Vi hadde den hjemme hos meg i Oslo. Dekorerte du hele huset? Ja, jeg kjøpte ballonger og pyntet med flagg. Norske flagg? Det gjør vi også på bursdager, hjemme. Ja, og jeg lagde bursdagskake med krem. Imponerende. Var det bløtkake? Ja, bløtkake med jordbær. En ekte klassiker. Hva sa Anders da han kom inn og så alle? Han ble helt stille. Så begynte han å le og gråte litt. Helt så fint. Fikk han bursdagssang? Selvfølgelig. Vi sang hurra for deg veldig høyt. Visste du at den sangen ble skrevet av Margrethe Munthe? Ja, det lærte jeg faktisk da jeg planla festen. Hva fikk Anders i gave? Han fikk billetter til konsert med sitt favorittband. Han ble kjempeglad for det. Laget du mat også? Ja, vi hadde pølser, potetsalat og brus. Det høres ut som en typisk norsk bursdag.
Ja, det ble en minneverdig dag. Skal du arrangere flere overraskelser? Kanskje. Det er mye jobb, men veldig gøy. Neste gang må jeg bli invitert. Selvfølgelig. Du står øverst på lista. Åh, Mari, det er så varmt i dag. Lars, jeg svetter hele tiden. Vi trenger hjelp. Hva syns du om å leie en aircondition? Leie en aircondition? Det høres smart ut. Vet du hvor vi kan leie en i Oslo? Jeg tror Elkjøp tilbyr leie. Kanskje også Power. Kanskje vi burde ringe og spørre om prisene? Ja, god idé. Det er visst 30 grader ute nå. Vi trenger virkelig frisk luft her hjemme. Vi har jo aldri hatt aircondition før. Nei, i Norge trenger vi det vanligvis ikke. Men somrene blir varmere hvert år. Så rart. Det er nok klimaendringer, sier ekspertene. Ja, jeg så det på nyhetene i går kveld. Vil du ha aircondition i stua eller soverommet? Kanskje i begge. Men stua er viktigst. Vi kan teste i stua først, så ser vi om det hjelper. Tror du det blir mye støy? Jeg tror ikke det. De nye modellene er stillegående. Det er bra. Jeg liker ro når jeg leser. Kan du hjelpe meg å finne gode tilbud på nett? Selvfølgelig. Vi kan sammenligne priser. Vi bør også sjekke om det er gratis levering. Ja, og om vi må hente selv eller ikke. Jeg håper det er enkelt å montere også. Det pleier jo å følge med en liten bruksanvisning. Visste du at i Spania har nesten alle aircondition? Nei, det visste jeg ikke. Det gir mening der. Her er vi jo ikke så vant til varme som i Sør-Europa. Nei, men kanskje det blir vanligere her også. La oss bestille en nå, før alle blir utsolgt. Helt enig, Lars. Det blir deilig med litt avkjøling. Takk for hjelpen, Mari. Dette blir bra. Hei, Anders. Kan jeg fortelle deg noe viktig? Selvfølgelig, Maria. Hva er det? Jeg har bestemt meg for å prøve å adoptere et barn. Virkelig? Det er en stor avgjørelse. Ja, jeg har tenkt på det lenge. Jeg føler meg klar for å bli mamma nå. Det er mange barn som trenger et hjem. Det syns jeg også. Jeg vil gi et barn en trygg familie. Vet du hvordan adopsjonsprosessen i Norge fungerer? Litt. Jeg må først sende inn en søknad til kommunen. Så må jeg gå på kurs og snakke med en saksbehandler. Det høres ut som en lang vei. Ja, det kan ta tid. Kanskje over et år? Vet du om du vil adoptere fra Norge eller fra utlandet? Jeg tenker mest på å adoptere fra Norge.
Det er mange norske barn som trenger noen. Det er sant. Du har så mye å gi. Takk. Det betyr mye å høre det fra deg. Har du fortalt familien din om dette? Ja, jeg snakket med mamma og pappa i går. De ble litt overrasket, men de støtter meg. Det er flott. Mange foreldre hjelper til med barnepass. Jeg håper de vil det. Det betyr mye med støtte. I Norge får adoptivforeldre permisjon, som andre foreldre. Det visste jeg ikke. Det er en fin ordning. Ja, jeg får tid til å bli kjent med barnet. Har du noen gang jobbet med barn før? Ja, jeg var frivillig i et fritidshjem i fjor. Da har du erfaring. Det hjelper mye i prosessen. Tror du jeg klarer dette? Jeg er sikker på at du blir en god mamma, Maria. Tusen takk, Anders. Du er en god venn. Bare hyggelig. Jeg gleder meg til å høre mer. Hei, Jonas! Har du satt opp telt før? Hei, Maria. Nei, det er min første gang. Samme her. Jeg har bare sett videoer på YouTube. Vi har jo i det minste instruksjoner her. Bra! La oss lese sammen før vi starter. Står det noe om hvor vi bør sette opp teltet? Ja, det skal stå på flatt underlag, helst på gress. Perfekt! Vi er på en gresslette nå. Se, her er teltstengene. Vi må sette dem sammen. Jeg hjelper deg. Skal jeg holde denne enden? Ja, takk. Nå dytter jeg denne inn i hullet her. Det går. Skal vi nå legge teltduken utover bakken? Ja, det står at vi skal rulle den helt ut. Sånn, da er duken på plass. Hva står det videre? Vi skal feste hjørnene med teltpluggene. Her er posen med pluggene. Hvor mange trenger vi? Det skal være 1 i hvert hjørne. 4 i alt. Jeg skal trykke dem ned med foten. Jorda er myk. Visste du at det ofte regner mye i Norge om sommeren? Ja, det er derfor teltet må være tett mot bakken. God idé. Kanskje vi bør sjekke været for i dag? Telefonen min sier sol hele dagen. Vi er heldige. Flott! Nå kan vi bøye stengene og feste dem i duken. Pass på så de ikke spretter ut. Det er litt vanskelig. Hele teltet begynner å reise seg, ser du? Ja, dette er spennende. Snart ferdig. Vi må dra bardunene stramme, så teltet står støtt. Jeg knyter dem fast i plugene her borte. Sånn. Nå tror jeg det er ferdig satt opp. Det ser bra ut for vår første teltoppsett sammen. Jeg gleder meg til å sove i telt for aller første gang. Jeg også. Dette blir en fin natt i norsk natur. Hva skjedde egentlig, Erik? Hvorfor står vi her? Bilen stoppa plutselig. Jeg tror motoren er ødelagt. Å nei, skjedde det langt fra byen?
Ja, vi var midt på landet da motoren plutselig døde. Hadde du noen problemer før turen? Nei, bilen virka helt fin da jeg dro hjemmefra. Tenker du å ringe etter hjelp? Ja, jeg ringte Vialking, men de har lang ventetid. Det er typisk i helgene mange har problemer da. Ja, og planen min for helgen ble ødelagt. Hva skulle du egentlig gjøre i helgen? Jeg skulle besøke mamma i Lillehammer. Hun blir nok skuffa. Det var synd. Har du fortalt henne om dette? Ja, jeg ringte henne. Hun forsto, men er litt lei seg. Håper du får fiksa bilen snart? Jeg håper det også. Uten bil er det vanskelig å reise. I Norge er det ofte lange avstander på landet. Ja, det gjør alt litt mer komplisert her. Har du opplevd biltrøbbel før? Nei, det er første gang. Jeg var litt stressa. Heldigvis er vi to her nå. Det er mindre skummelt. Ja, jeg er glad for at du er her sammen med meg. Takk, Erik. Kanskje vi kan høre på litt musikk? God idé. Men batteriet bør kanskje spares. Det er sant, vi trenger strøm til nødtelefonen. Vet du, Norge har mange elbiler nå. Ja, jeg så at over halvparten av nye biler er elektriske. Kanskje neste gang kjøper jeg elbil? Det kan være lurt. Mindre problemer og billigere i drift. Du har rett. Men jeg håper denne bilen blir i orden igjen. La oss håpe. Kanskje hjelpen kommer snart. Jeg ser en bil i det fjerne. Kanskje det er Viking? Krysse fingrene. Da blir det kanskje helg likevel. Hei, er du sikker på at dette er det du vil kjøpe? Hei! Ja, jeg har spart lenge for dette kjøpet. Hva har du spart i? Fortell meg. Jeg skal kjøpe en ny bærbar PC. Det er stort! Hvorfor akkurat en PC? Jeg trenger den til studiene mine på universitetet. Det høres smart ut. Hva slags PC ser du etter? Jeg vil ha en lett og rask PC til programmering. Bra valg. Disse maskinene varer ofte lenge. Ja, og dette er mitt første store kjøp med egne penger. Det føles spennende, men jeg er litt nervøs. Forstår det godt. Store kjøp er alltid spennende. Har du sammenlignet prisene før du kom hit? Ja, jeg har sjekket flere butikker i Oslo. Oslo har mange gode elektronikkbutikker. Jeg valgte denne fordi de har gode anmeldelser. Det er lurt å sjekke anmeldelser først. Hva var ditt første store kjøp, Thomas? Min første store investering var en mobiltelefon. Jeg var så stolt da jeg kjøpte den selv. Hva slags mobil kjøpte du? Det var en gammel Nokia. Veldig populær før. Nå har
alle smarttelefoner. Det går fort i teknologien her i Norge. Ja, de gjør det. PC-ene blir bedre og bedre. Bare husk å ta vare på kvitteringen. Godt tips. Jeg skal ta kopi av den også. Vet du om jeg får studentrabatt her? Ja, mange butikker gir rabatt til studenter. Da spør jeg kassadamen senere. Takk for rådet. Bare hyggelig. Lykke til med ditt første store kjøp. Tusen takk. Jeg gleder meg til å bruke min nye PC. Hei, Anna. Hvorfor har du alltid kontanter hjemme? Hei, Erik. Jeg liker å ha litt penger i huset. Er ikke kort enklere å bruke enn kontanter? Jo, vanligvis. Men noen ganger fungerer ikke bankkortet. Noen butikker tar bare kontanter, spesielt små steder. Å ja? Jeg visste ikke det. Hvilke butikker, for eksempel? Lokalmarkedet her på lørdager tar ofte bare kontanter. Nå skjønner jeg. Er det trygt å ha penger hjemme, da? Jeg passer godt på dem. Jeg har aldri hatt problemer. Hvor mye pleier du å ha kontant hjemme? Aldri mer enn 1000 kroner. Bare litt til nødsituasjoner. Hva slags nødsituasjoner mener du? Hvis nettet går ned, eller strømmen går, kan jeg fortsatt handle? Husker du da det var strømbrudd i Oslo i fjor? Ja, da var det flere timer. Du har rett. Da kunne jeg kjøpe mat med kontanter, mens andre vente. Det var smart av deg. Jeg tenkte aldri på det. Bankene i Norge anbefaler faktisk litt kontanter hjemme. Virkelig? Det er interessant. Jeg trodde alt var digitalt nå. Norge er digitalt, men litt kontanter gir trygghet. Og så er det greit for barna å lære om penger. Sant. Barn forstår ikke alltid digitale penger. Ja, Lise fikk egen lommebok og kontanter til bursdagen sin. Det er en god idé, Anna. Kanskje jeg bør gjøre det samme? Det er også hyggelig å kunne gi tips eller smågaver. Bruker du kontanter til det ofte? Noen ganger, spesielt når jeg kjøper blomster på torget. Jeg liker å kjøpe jordbær på torget om sommeren. Da er det lurt å ha noen mynter i lommeboken. Jeg skal begynne å ha litt penger hjemme, jeg også. Så bra. Det føles trygt og praktisk. Skal jeg vise deg hvor jeg gjemmer dem? Ja, gjerne. Kanskje jeg kan lære et triks eller to? Så hvordan valgte du navnet til barnet ditt? Jeg brukte lang tid på å bestemme meg. Var det vanskelig å velge? Ja, det finnes så mange fine navn. Jeg skrev en liste i denne notatboken. Kan jeg se listen? Selvfølgelig. Her er noen av navnene jeg vurderte. Jeg liker navnet Emil. Jeg likte det også, men jeg ville ha noe kortere. Hva slags navn ønsket du? Jeg ville ha et enkelt og tradisjonelt navn.
Valgte du et norsk navn? Ja, jeg syns norske navn er fine. Til slutt valgte jeg Anna. Anna er et veldig vakkert navn. Takk. Det betyr nåde på hebraisk. Visste jeg ikke. Det er interessant. Mange norske navn har gammel opprinnelse. Brukte du familiehistorie for å velge? Ja, bestemor het også Anna. Så hyggelig. Det er en fin tradisjon. Jeg ønsket at navnet skulle ha mening. Forstår jeg godt. Hvilke andre navn vurderte du? Jeg vurderte også Ingrid og Nora. Nora er populært i Norge nå. Ja, jeg leste det i en avis i fjor. Visste du at mange navn har navnedager i Norge? Ja. Anna har navnedag 26. juli. Det kan dere feire hvert år. Det blir hyggelig for lille Anna. Jeg elsker å planlegge slike små tradisjoner. Det høres koselig ut. Takk for at du delte historien. Bare hyggelig. Det er en fin historie å fortelle. Jeg er sikker på at Anna vil like navnet sitt. Det håper jeg også. Tusen takk. Hei! Hva gjør du i hagen i dag, Olav? Hei, Marie. Jeg skal beskjære trærne mine. Beskjære? Hva betyr det egentlig? Det betyr å klippe greinene på treet. Å ja, hvorfor gjør man det? Det hjelper treet å vokse bedre, og det blir friskere. Så spennende. Kan du vise meg hvordan? Selvfølgelig. Vil du prøve å holde beskjæringssaksen? Ja, gjerne. Den ser litt tung ut. Den er ikke så tung. Bare prøv. Ok. Hvilke greiner bør jeg klippe først? Start med de små, tørre greinene her. Som denne grenen der? Ja, akkurat. Klippt nær stammen. Sann? Jeg tror jeg klarte det. Veldig bra. Du har talent for dette, Marie. Takk. Hvor mange ganger gjør du dette i året? Vanligvis beskjærer jeg 2 ganger, om våren og høsten. Er det vanlig i Norge å ha hage slik? Ja, veldig vanlig. Mange nordmenn liker hagearbeid. Det minner meg om barndommen min i Oslo. Har du også hatt trær i hagen før? Nei, bare blomster. Trær er noe nytt for meg. Trær kan leve veldig lenge. Noen er over 100 år. Oi, det visste jeg ikke. Det er imponerende. Ja, gamle epletrær er vanlig i norske hager. Jeg liker epler. Kan man få bedre frukt etter beskjæring? Ja, faktisk. Fruktene blir ofte større og søtere. Kult. Kanskje jeg burde plante mitt eget tre en dag? Det syns jeg du bør. Jeg kan hjelpe deg med å starte. Takk, Olav. Det var hyggelig å lære noe nytt i dag.
Bare hyggelig, Marie. Det er koselig med hage. Jeg er glad for å ha deg som nabo. Takk, det samme. Skal vi ta en kopp kaffe etterpå? Hei, Ingrid. Hvorfor liker du å dra til innsjøen på ferie? Hei, Erik. Jeg liker innsjøen mer enn havet. Virkelig? Hvorfor det? Havet er jo så stort og fint. Ja, men ved innsjøen er det roligere. Hva mener du med roligere? Det er færre folk her enn på stranda ved havet. Jeg kan slappe av uten mye støy. Det er sant. Det er veldig stille her nå. Jeg liker å høre fuglene og vinden i trærne. Ja, det er en hyggelig lyd. Men liker du ikke å bade i saltvann? Jeg foretrekker ferskvann. Det er bedre for huden. Det har jeg ikke tenkt på før. Dessuten får jeg alltid sand overalt på stranda. Her ved innsjøen er det gress og steiner. Jeg ser det. Det er mer behagelig å sitte på gresset. Ja, og jeg kan lese bok eller ha piknik uten problemer. Barndommen min var alltid ved sjøen. Vi dro ofte til Sørlandet om sommeren. Jeg har vært i Arendal. Det var fint, men travelt. Ved innsjøen føler jeg meg nærmere naturen. Du har nok rett. Utsikten her er fantastisk. Vannet er klart. Kan vi bade her? Ja, mange bader i innsjøen. Vannet er ofte varmere enn havet. Og det er ingen store bølger. Det liker jeg. Jeg er ikke så glad i bølger. Jeg hørte at ferskvannslaks bor i innsjøer. Ja, i Norge har vi mange lakseelver og innsjøer. Jeg fisket laks med pappa da jeg var liten. Det høres koselig ut. Jeg har bare fisket i sjøen. Kanskje vi kan prøve å fiske her en dag? Gjerne. Kanskje jeg blir like glad i innsjøen som deg. Hei, Ingrid. Det er lenge siden vi var her sist. Hei, Erik. Ja, nesten 10 år, tror jeg. Ser du trehytta vår? Den ser litt gammel ut nå. Den gjør det, men jeg elsker den fortsatt. Husker du da vi bygde den, sammen med pappaen din? Ja, vi brukte hele sommeren på det. Vi lagde hemmelige koder, så bare vi kunne komme inn. Jeg var så stolt av den. Vi kalte den Vår Borg. Her spiste vi mange matpakker og fortalte historier. Og vi drakk solbærsaft hver eneste dag. Det var så stille her inne i skogen. Jeg likte lukten av trærne og mose på bakken. Har du lest om norske troll i eventyrene? De sier troll bor i skogen, som her. Ja, og jeg var litt redd for troll om natten. Nå synes jeg bare det er koselig. Se, noen av plankene er litt løse. Vi burde fikse den en dag, med nye spiker. Husker du lyden av fuglene om morgenen?
Ja, særlig svarttrosten. Den sang så fint. Vi prøvde å lære fuglene å si navnet vårt. Ja, det gikk ikke så bra. Men det var gøy. Vi pleide å ha små fester her, med brus og kjeks. Og vi lagde små flagg på 17. mai. I Norge feirer vi nasjonaldagen med barnetog og flagg. Det er min favorittdag i året. Vet du, trehytta minner meg om hvor trygg jeg var. Det gjør meg også glad. Barndommen var enkel her. Skulle ønske vi kunne være barn litt lenger. Men vi kan alltid besøke hytta igjen. Ja, vi må huske å komme hit oftere. Vi lager nye minner her, også som voksne. Takk for invitasjonen, Priya. Dette ser spennende ut. Så hyggelig at du ville komme, Erik. Er du sulten? Veldig. Jeg har aldri smakt indisk mat før. Du kommer til å like det. Jeg har laget kyllingcurry. Det lukter kjempegodt. Hva er det den røde sausen der? Det er tikka masala. Den er litt sterk, men veldig god. Ja, jeg er litt redd for sterk mat. Er alt veldig sterkt? Nei da, jeg har laget mild versjon for deg. Flott. Hva slags brød er dette? Det heter naan. Vi bruker det til å spise med. Kan jeg bruke hendene, eller bør jeg bruke bestikk? Det er vanlig å bruke hendene, hvis du vil prøve. Kult. Jeg prøver. Det er mykere enn jeg trodde. Ja, naanen er alltid fersk og myk. Namaste betyr hei på hindi. Namaste, Priya. Hva er i chutneyen her? Det er koriander, mynte og litt chili. Vil du smake? Bare litt. Jeg liker å prøve nye ting. Så bra! I India spiser vi ofte sammen med familien. Det er koselig. Hva slags ris er dette? Den heter basmati. Den er lang og luftig. Smaken er annerledes enn vanlig ris hjemme. Indisk ris har mye aroma. Det brukes ofte krydder. Hva heter denne grønne retten? Det er pallak paneer, spinat og indisk ost. Veldig spennende smaker her. Bruker du mye krydder? Ja, indisk mat har ofte mange krydder sammen. Så gøy! Er det vanlig å spise dessert etterpå? Ja, mange liker søte desserter etter middag. Hva har du laget i dag? Jeg har laget mango lassi. Det er en yoghurtdrikk. Det passer perfekt. Jeg har hatt en flott kveld, Priya. Så hyggelig å høre, Erik. Du er alltid velkommen her. Hei! Marit, har du valgt barnehage for sønnen din da? Hei, Ola. Ja, vi har bestemt oss denne uka. Så spennende! Hva var viktig for dere? Trygghet var viktigst. At ansatte er hyggelige og snille.
Og så ville vi ha kortvei hjemmefra. Det er lurt, særlig når vinteren kommer. Det blir mange turer i regn og snø i Bergen. Hvordan fant du denne barnehagen? Vi fikk anbefaling fra naboen vår, Kari. Er sønnen hennes også der? Ja, og hun er veldig fornøyd. Har du besøkt barnehagen? Ja, jeg var på omvisning i forrige uke. Barna lekte ute da jeg kom. Fin lekeplass. Har de mange aktiviteter for barna? Ja, det er musikk, forming og turer i skogen. Det høres flott ut. Liker sønnen din å være ute? Ja, han elsker å klatre og løpe. Hvordan er maten i barnehagen? De lager varm lunsj 2 ganger i uka. Resten av dagene tar barna med matpakke. Det er vanlig i Norge, tror jeg. Ja, nesten alle barnehager gjør det slik her. Men det er alltid frukt til ettermiddagsmat. Godt med frukt. Var det lett å få plass der? Vi var heldige. Det er mange som søker. Hvor langt er det hjemmefra? Bare 10 minutter å gå. Det er perfekt. Går dere forbi parken? Ja, og det gir en fin start på dagen. Skal han starte snart? Ja, han begynner den første mandagen i august. Gratulerer, Marit. Det blir nok veldig fint. Tusen takk, Ola. Jeg er både spent og litt nervøs.